Jeg har nå kanskje kommet halvveis av turen til Lørdalsstigen. Så jeg tror på at det er litt mindre enn 7 kilometer herfra til Lørdal brygge. Det var fantastisk. Nå må jeg ha litt pause for å spise matpause. Kanskje litt lengre nett. Eller kanskje her. Her er det fantastisk vakker sol. Ja. Fortsatt god tur.